Det er sånn som krusbåtene har kruskipene når det ferd. Her er fôr sist, ja. Nå skal du opp igjen litt. Det er kult, kult sier det.
før også. Der, der ble ugla. Råta. Ja. Jeg hadde det der oppe da, så jeg jublet. Ja, det var det, da var jeg fornøyd. Ja, det var masse køddete på raderekket, men jeg fikk aldri fot ned bakken. Og det det eneste hjelpe som dere... Oi, shit. Det var nesten verre. Han tar noe helt i avhold. Fert her nå. Sant da. Det var noe med oss, faktisk.
Come on!